vet at det her vanlig. Jeg vil ikke ha noe krone på for å vite at jeg konge. Du vet hvor festinga foregår. 1, 2, 3, steg. It's go time. Vil du være med, må du holde hele dagen. Jeg med. Så bare la meg vite når du vet at det du blir fortalt, det en head start. Am I here for the chirpies? Tømmer en shot, to shot, alle her skal ned. Gutta står i kø for å legge ut for det. Trenger ikke ta med lommeboka. For du vet, du vet, du vet at det her vanlig. Trenger ikke ha noen krone på. Hello. At jeg konge. Du vet hvor festinga foregår. 1, 2, 3, 4 foran deg. Vil du være med, må du holde hele dagen. Jeg med, så bare la meg vite når. Du vet at det du blir fortalt, det word. Oh,
of history. Así que bueno, gente, lo vamos a dejar hasta aquí. Ya saben que si les gustó este video, se agradece si dejan su me gusta. Y si lo comparten y se suscriben, se agradece el doble. Así que bueno, gracias y hasta la próxima.